Takk for det, dirigenter, delegater, landsmøte. Frihet i kommunale tjenester, det handler om så mye. Det handler om friheten til å selv få velge hvor du ønsker sykehjemsplass. Det handler om friheten til å bestemme mest mulig eget liv. Det handler om friheten til å selv velge hvilken barnehage man ønsker å ha ungen sin i. Over hele landet så har private barnehager sørget for full barnehagedekning. Jeg vet ikke hva vi skulle ha gjort uten private barnehager. Likevel så har vi en regjering som har gått til kamp mot de private barnehagene. Velferdsprofitører, roper venstresiden. De private barnehagene de beskyldes for å profitere på bekostning av den norske statskassa. Samtidig har de private barnehagene en finansieringsordning som gjør at de opererer under trangere kår enn de offentlige barnehagene. Velferdsprofitører, roper venstresiden. Vi beskyldes for å sette ungene våre på anbud. Og samtidig så viser undersøkelser at foreldre med unger i private barnehager er mer fornøyd enn foreldre med ungene i offentlige barnehager. Og det er ikke på grunn av venstresiden. Det er på tross av venstresiden. Landsmøte, jeg vil legge ordet velferdsprofitør på skraphaugen. Hver gang sosialistene bruker ordet velferdsprofitør, så skal vi si nei. De private barnehagene er ikke velferdsprofitører. De er velferdsskapere. Jeg mener vi må heie på de her flinke velferdsskaperne. Vi må sørge for de private barnehagene for en bedre finansieringsordning. Vi må sørge for at private barnehager fortsatt kan være en del av velferdssamfunnet vårt. For at det her handler ikke om eierne av barnehagene. Det her handler om foreldrene. Foreldrenes mulighet til å velge mellom forskjellige barnehager. Muligheten til å velge mangfoldet. Familier er forskjellige. Norge er mangfoldig. Da må vi også ha en mangfoldig barnehagesektor. Dette handler ikke om profitt. Det handler om ungene. Det at alle ungene har en barnehageplass, det er ikke bare viktig for ungen, det er også viktig for samfunnet. Sosialisering med andre unger det er en viktig del av ungens utvikling, både sosialt og språklig. Vi må ha full barnehagedekning, og da trenger vi private barnehager. Landsmøte, høstens valg, det er utrolig viktig. Det er et valg for frihet, det er et valg for familien, og det er et valg for ungene våre. For 20 år siden så sikret FRP i lag med Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV full barnehagedekning ved å likestille offentlige og private barnehager. Det har vært en stor suksesshistorie. I dag er det kun FRP som står igjen på de private barnehagene sin side. Mine venner, lov meg at dere tar kampen for de private barnehagene rundt om i landets kommuner. Det trenger barnehagene, det trenger familiene, og det trenger ungene. Takk.